Nikita, vad må du gjøre for å få den? Jeg må se. Hva må du gjøre, Nikita? Nikita, hva må du gjøre? Nikita, hva må du gjøre for å få den? Jeg må se. Hva må du gjøre for noe? Hva må du gjøre? Hva må du gjøre for noe, jeg må se? Hva må du gjøre for å få den? Hva må du gjøre? Du må gjøre det ordentlig. Ja, kan du gjøre det ordentlig? Åh, så flott!